Her har vi da bilstolposen til EasyGrow. Den heter EasyGrow Lite Car Seat. Den laget egentlig ganske likt som Lite. Vognposen. Den har fortsatt bambus utvendig, bambusviskose med litt bleste for å gjøre den slittesterk. Den kota, vanntett, vindtett og puste. 3000 mm vannsele. Innsida har bomull. Veldig mjuk og god mot huden på ungen. Fylt med litt polyester for å få den kvilta effekten av den mjuke overflata. I tillegg så kan posen åpnes helt opp som man ser. Den 92 cm lang, så den kan også brukes i vogn den første tida. Man kan stramme rundt hodet, og der det også en sånn tilhørende lomme der du putter snor inn for å få den unna barnet. Posen passer alle bilstoler, så vi har ikke hørt om noen som ikke passer. Det fordi det universal tilpasning i ryggen, med muligheter for å tre selene inn. Så har vi skrittstroppen også, som mulig å tre inn. Her ser du på baksiden, så har du en mulighet for å ha selene ut. Skrittstroppen. Carseat-posen har også en lomme her som du kan ha smokken til ungen oppi. Det var bilstolposen til EasyGrow. Den finnes i fire farger. Rosa, petrol, blå og grå.